Og så er det, det er ikke homo, fordi man vet ikke hva han gjorde. Jeg synes at line-upen på Stavern er bra, ja. Det samme synes jeg. Men litt kjipt var det at vi måtte bli satt opp samtidig som Åge. Unnskyld, Åge. Vanske? Ingen? Nei. Det er dårlig. Det er rart, men det var ikke det. Det var ikke det. Telles gimp... Gimp-kostyme i Telles det. Vi kan la det gå. Jeg fikk puppebilder av... Jeg fikk puppebilder av dama. Men så hadde på seg kattemaska. Men ingen har purt. Du har ikke purt med henne. Nei. Nei, jeg har ikke purt. Det er noe der jeg har lyst til å gjøre. Purt det? Ja, det er også det. Vi kan purt det hvis vi må. Hvis vi må, så gjør vi. Ja! Fortell om det. Stemmer det. Ja. Preben, har du lyst til å elaborere? Altså, vi røyka det ikke, vi bonga det. Ja, ja vi bonga det i bong. Vi bonga det. Så var det ned i litt aluminiumsfolie, og så tobakk. Og så litt grann bæsj. Det var ikke mye, det var symbolsk. Men det var bæsj. Det var teknisk sett bæsj. Det går ikke an å leve av rockene alle sammen hører på Kygo. Nei, faktisk. Det er det som er problemet. Ja. Vi gjør det vi må, vi, for å ha det fett. For noen måneder siden så fikk jeg veldig mye kjeft av en jente fordi jeg sa at neste låt handler om å ligge med skikkelig, skikkelig unge jenter. Hun hadde vel fortsatt rett i det, det er jo litt grovt å si. Men, handler det. Men det handler, låta handler jo om det. Så. Det kan ikke vi noe for. Nei. Vi kan ikke noe for at det er deilig å ligge med skikkelig unge jenter. Skikkelig unge jenter. Og vi kan ikke noe for at vi har skrivet en låt om det heller. Jeg likte det i dag, visst nok. Ja. Gjorde du det? Ja, jeg tror jeg traff litt. Jeg skulle egentlig bare traff meg, og så tror jeg jeg traff på... Vi er veldig, veldig glade jenter, da. Nei, vi gjør ikke det, men det er vanskelig å få Stian purt, fordi vi oppfører oss som noen idioter. Nei, K-12 er jo skolesystemet i USA, så vi adopterte det navnet. Naturligvis, så lagde en trio. Dette er sånn Nardwar-nivå. Ja, vi lagde to hits. Vi lagde to hits. I Can't Calculate My Love For You, het den ene. Spilte vi på to konserter. Gikk så som så, og så var det på en måte... Hva het den andre låta? Husker jo We Like To Rock, het den. Fuckings ikke ananas. Ananas? Nei, han er den eneste som liker det. Det smaker helt jævlig. Jeg vil jo ha det. Ja, men flertallet i bandet da, synes det smaker et helvete. Men det som er greia er at det smaker dritt, men det låter bra. Det er min kjære far, som var like gammel som meg. På det bildet som jeg er nå. Jeg var vel på en eller annen sydenferie med en gammel kjæreste på Mallorca eller noe sånt. Tok de det bildet. Vi hadde liksom planlagt å bruke noen gamle bilder da, på sjutommeren vår. Men så ville vi ikke ha noen stockfotos da, så vi spurte foreldrene våre om vi kunne få noen av de. Og da pushet han fylla bilder da, ja. Så da pushet han veldig på dem. Og det var egentlig det peneste bildet jeg fikk han, for det var mye, mye drøyere. Det var det mildeste. Det var det mildeste bildet, ja. Nei. Nei. Vi pleier å leie bil. Fra Bislett. Ja, Bislett. Den gamle det er en gammel venteplass i Oslo. Ja, jeg har en bra bilhistorie, hvis det er tid. Ja. Vi tok ferie til Danmark, skulle på Europaturné her fra Larvik, rett bort til Høgge. Og så parkerte jeg bilen, gikk opp, satt oss i feria, og så var det storm, store bølger. Og så på speakinganlegget så skrek de opp navnet på bilen vår. Og de skreik? Måtte, ja, de ropte. Jeg var ganske stresset. Og så var jeg nede i kjelleren, og da sto det 4 sekunder, altså holdt bilen. For jeg hadde satt den i fri, fullt av utstyr. Så den sto og vugget mellom Mercedes og BMW-er. Så de sto og holdt i bilen der, og kom seg ikke inn. Har håndkler, vann, pils, brennvin, vin. Og skikkelig, skikkelig unge jenter. Og skikkelig, skikkelig unge jenter. Streit, egentlig. Ja.
vanlig standard dit. Det er Julie Bergan, vet du. Stian fikk Julie Bergan på radaren i stedet. Ja. Hun var her. Men hun har sine egne bittesmå gutter på sine veier igjen. Og det er jo han. Men da bytter dere regnet, eller blander litt regnet, kanskje. Hva sa du? Det er å spille på festival, kanskje du kan forklare det? Ja! Det heter Mixed, det er et spill. Du kan forklare det. Det er sånn at man tapper seg bind. Ja. Bare hold dere på øynene, hold dere på øynene nå. Hold dere på øynene, alle sammen. Hold dere på øynene, dere må ikke se en dritt. Er det en svart dommer som roper Mixed? Så da må dere mixe dere rundt, hold dere på øynene, og så mixer dere litt rundt. Bare gå litt rundt. Han blir med, Eskild. Sånn da. Hvor jeg går? Og vi skal fortsatt ikke se henne. Ok, og det som skjer nå, er at du finner en person, og når jeg roper mixed, så puler man hverandre. Mixed! Nei, og så er det ikke homo, fordi man vet ikke hva han puler. Tusen takk, det var utrolig hyggelig at det ville bli et intervju lagd av dere. Jeg heter Ole. Hva heter du? Ok. Det er jævlig bra! Det er for tydelig, sånn at det er bare dritt. Fordi jeg har mine cheap-moder, jeg var sånn. Ja, men det er det samme som han som sier.